Endelig vi tilbake med et nytt program fra Kragerø Lokal-TV. Vi nesten overveldet over alle de positive reaksjonene på det første programmet som ble sendt for 2 måneder siden. Og den responsen fikk oss til å ta fatt på en ny dugnadsøkt for å lage et forhåpentlig enda bedre TV-program. Denne sendinga preget av advents- og juletida. Kragerø Lokal-TV var med tekniske tat og felte julegrana som står på torvet. Og da lysene ble tent første søndag i advent, var vi også ute med kamera. Ungene på Siritun daghjem forteller om juleforberedelser og øver inn julesanger, mens den snaut 94 år gamle Sigrid Engebretsen forteller om julefeiring og barndom i Kragerø rundt århundreskiftet. Elever i 8. og 9. klasse på Kragerø ungdomsskole har drama som valgfag, og de spilleglade ungdommene opptrer i programmet. Dere får en spennende presentasjon av julerepertoaret på Kragerø kino, og Håkon Finstad forteller om det rykende ferske årsskriftet fra Kragerø og Skåtøy historielag. Marianne Skotner sørger for en musikalsk avrunding av julemagasinet fra Sannidal kirke. Bli med oss i en spennende sending. Det en grytidlig morgen sist i november. Sammen med folk fra teknisk etat har vi reist til Tveiterei. I følge med herredskogmesteren begir vi oss til skogs for å finne juletre som skal stå på torvet i Kragerø. En av teknisk etats biler står klar til å frakte tre til byen. Etter hvert er det blitt folksomt her. Juletreet til Kragerø sykehus skal også med bilen. Endelig i sentrum. Det kreves forsiktighet for ikke å rive ned julepynten. Og en bod må flyttes. Og tre skal tilpasses hull i betongen. Selvsagt sjefen på plass for å se til at alt går riktig for seg. Så gjør du det.
lysene da, det sørger brannvesenet for. Julelysene tennes første søndag i advent. I toppen den blanke stjerne, ja den må skinne for den skal minne, ja den. Hei, hva heter dere for noe da? Anne Vegard Vestøl. Hva heter du da? Lars-Erik Kjendal. Hvorfor har dere dratt til byen nå da? Jo, for å se på juletre. Ja, det ikke bare juletre dere interessert i nå vel? Nei, det å se litt presanger som jeg ønsker meg til jul og sånn i vinduet. Hva slags presanger det du ønsker deg? Er det, håper jeg, myke pakker eller harde pakker? Nei, det må vel være harde det. Hva ønsker du deg da? Jeg vet ikke, ja. Du har ikke skrevet noen ønskeliste altså? Nei. Så tror du er det dyre presanger dere ønsker det, eller er du fornøyd med sånn småtteri under juletreet? Jeg må nesten være fornøyd med det den får da. Du da? Samme det. Men dere går ikke rundt juletreet, hvorfor ikke det? Nei, jeg så barnslig. Synes du, men gleder du deg til jula, eller synes du det barnslig det med jula? Nei, det gøy det å få pakker og maten og alt mulig. Julenissen, venter du på han da? Nei. Hei, hva heter dere for noe? Lasse Minde, Frode Sandvik, Terje Sandvik, Frode Jørgensen. Hvorfor har dere gått til byen i dag da? Ja, for å se når de går rundt juletre og sånn. Så går de til byen. Men er du ikke med å gå rundt juletre selv da? Jo da, det har han vært. Er det flaut å gå rundt juletre, eller? Nei, men vi skal gå litt rundt byen først. Ja. Hva er dere gjør når de går rundt byen da? Jeg kikker i butikker. Kikker på noe dere kan ønske deg til jul, da? Ja. Og julepresanger, vi skal kjøpe noen til. Så vi skal kjøpe det. Har dere satt opp noen ønskeliste? Har du gjort det? Ja, litt grann. Hva er det du ønsker deg, da? Ja, det alt mulig, det. Nesten alt. Nesten alt? Men du kan ikke få alt? Nei, jeg tar det med for. Så du er fornøyd med det du får, altså? Hva ønsker du deg da? Ja, masse rart. Masse rart jo. Hva er masse rart da? Ja, det er masse rart. Ja, gleder dere til jul da? Ja da. Ja. Det er dere enige om? Ja. Hvorfor, bortsett fra pakkene? Jeg er mat. Jeg trodde ikke dere brødde som mat og sånt, jeg trodde liksom bare på. Jeg trodde måltiden var noe dere måtte gjennom før du skulle åpne pakker. Nei, noen ganger det. Hva er det du spiser da på julaften? Ribbe og sånn. Ribbe. Kalkun. Kalkun. Og... Kalkun. Det er ikke noen som spiser torsk her da. Nei. Nei. Kragerøtorsk, det er jo en delikatesse. Spiser du ikke det? Nei. Ikke på julaften i hvert fall. Men julenissen da, tror du på han? Ja da. Nei. Han tror vi på. Jeg tror veldig mye på julenissen. Jeg også. Nei, så er det ikke han. Jeg har bodd med han i leilighet i 3 år. Hva heter du for noe? Sina. Og du da? Siri. Hva heter du da? Akkurat lyst til å si den her. Du, hva heter du? Cecilie. Har dere bestemt dere for hva dere ønsker dere til jul? Hva er det for noe da? Jeg ønsker meg Cindy. Gjør du det? Hva er det for noe da? En dokke. En dokke, ja. Er det sånn du kan kle på og av og stelle og sånne da? Ønsker du deg noe til jul da? Noe spesielt?
teppe. Ønsker du deg teppe? Teppe som du kan ligge på, eller? Er det sånn teppe som du har sett i vinduet et sted, eller er det noen som skal lage teppe til deg? Kan pakke det inn. Skal du pakke det inn? Er det sånn myk pakke det, da? Ønsker du deg noe annet, da? Cindy. Hvor heter jeg? Ja. Hva gjør du i byen i dag? Jeg er nede og ser på alle menneskene. Er det mange spennende mennesker å se? Nei, jeg har sett dem før alle sammen i grunn. Men ja, men de kan jo være spennende for de mange av dem. Hva, men ønsker du deg noe spesielt til jul? Er det ikke som man spør? Jo, men etter hvert så har vel de tingene jeg ønsker meg blitt såpass dyre at de må kjøpe til meg selv. De må kjøpe til deg selv, men da kan du legge av litt penger i hele året da, så skrive til Thor fra julenissen eller noe sånt på det? Jeg pleier å gjøre det, og det som jeg ønsker meg av familie, det er gjerne lommetørklær, underbukser og sokker. Det pleier jeg å få. Dere har vært og sunget på torvet, ikke sant? Jo, vi har vært og gått rundt juletreet med alle barna. Er det morsomt da? Det er fint. Det er veldig fint. Vi er barn alle sammen når det er jul, vet du. Og nå har vi vært rundt med bøsser. Og samlet inn til gamle og syke. Hvordan er det å stå på scenen og synge da? Har dere inntrykk at, at folk gjør det fordi det er en tradisjon? Eller legger folk noe liksom... Når dere frem med det dere vil til folk? Ja, jeg tror i det store det hele. Ellers i hvert fall med friluftsmøter, men nå til jul, da synger alle. Alle synes det er koselig, tror jeg. Er det første året du er med? Her så. Hvordan synes du det er da? Jeg trives veldig godt her. Gleder dere til jul? Ja, det må jeg si. Da er alle mennesker snille når det er jul. Har du noen sånne julegaveønsker da? Ja, ikke noe spesielt. Du da? Nei, jeg vet ikke. Nei, jeg er glad for alt jeg får. Men jeg ønsker at det skal komme folk inn på møter og fester. Alle er velkommen på Frelsesarmeen. Så hvis du ønsker å komme, så er du hjertelig velkommen til alle Frelsesarmeens møter. På Ørvik på Stabbestadlandet bor en snart 94 år gamle Sigrid Engelbretsen, og hun skal fortelle om juleforberedelser og om barndom i Kragerø omkring århundreskiftet. Sigrid Engelbretsen, du vokste opp på Tangen i 1890-året. Kan du fortelle litt om... Jeg er født i 1891 i Bartsgård. Ja. Og det var, jeg vet ikke hvor gammel jeg kunne være, så flyttet far og mor til byen. Vi bodde i Bukholmgården litt grann. Mm. I den fløyen og sånn noen værelser bortover. Kan du... Hvordan var oppveksten på Tangen? Hvordan oppveksten var? Ja, jeg tenker, hadde du mange lekekammerater? Alle de oppe i øverste gate rett nede, det var jo lekekammeratene mine. Og rett nedenfor, det var mine bestevenner. De het Caroline og Bertha og Ingeborg. Mm. Og hun var døtre til en som het Karl Johansen. Ja, og han arbeidet på den verven som er borte... Ja, hva er verven her nå? Ja, der borte hvor det store huset står, og bortover, det var en verb. Du... Bjørnevermen. Mm. Og i din barndom så du en masse seilskuter komme inn av fjorden også? De lå fra Bratten, rett ned for oss. Vi bodde i Bartshus. Og så lå de langs strandveien, rundt der borte den kroken, og helt borte skofabrikken. Mm.
Og det var kanskje et voldsomt liv når skutene kom inn. Det var så morsomt. Det. Fryktig moro. Mm. Så lå de der med to kjettinger i land. Ja. Og to ankre på baugen. Mm. Så lå de med baugen ut. Det var ikke så stort imellom det. Det var så at de ikke kunne nærme på hverandre. Mm. Og nå nærmer det seg jul, og kan du... Hvordan opplevde du jula i dine barneår? Hvordan feiret dere julen? Juletre, naturligvis. Ja, ja. Og det pyntet far og mor. Ja. Og gjorde helt ferdig den ene stuen. Pyntet og tente det. Og vi sto på den andre siden av døren inn i den andre øren. Og når det var ferdig, gikk døren. Ja. Det var taushet for noe så nydelig. Det var like nydelig hver gang. Ja. Mm. Og så kom piken inn da, og så gikk vi i ring. Alle sammen, far og mor og piken og barna. Mm. Og så gjør så glad det julekveld. Og så ble det en liten pause, og da ble det delt ut en presang til deg. Som vi kunne pakke ut. Ja. Bare rive av papirslippen ned på gulvet, naturligvis. Far, han eide Kammerfoss bruk, stemmer ikke det? Jo, han satte bruk i gang. Han satte bruk i gang, ja. Og når var det? Det var... Jeg tror det var i 89. Ja. 8 eller 89. Og det hendte at du var med faren din ditt? Å, vi var med til bruket hver gang vi kunne få lov. Ja. For den gang var det jo hest. Så han var gjerne til bruket et par ganger i uken. Ja. Og på kontoret hos slipperimesteren. Og da var det en eller to som fikk lov til å være med. Ja. Og det var så gilt han fikk være med til bruket. For så lekte vi ut på de store loftene der i andre etasje i bruket. Mm. Og etter hvert så flyttet jo også dere til Kammerfoss. De flyttet til Kammerfoss da far hadde bygd det nye huset. Mm. Du var jo 14 år gammel da unionen med Sverige ble oppløst. Ja, husker du fra den gang? Og da bodde vi i Løkka, tror jeg. Så vi så det her toget, gikk opp Løkkebakken. Vi var ikke flyttet i Løkka enda vi bodde på Tangen, men huset stod der. Så vi var gått dit opp for å stå i andre etasje og se de marsjere opp bakken. Så det var rene 17. mai-stemningen, det? Ja, da, det var det, og vel så det. Ja. Så vi var reist til byen fra Tangen for å stå i andre etasje i det huset som vi skulle flytte inn. Mm. Du sier du bodde i Bokholmgården noen år? Ja, da jeg var ganske liten, så bodde vi i Bokholmgården en stund. Ja. Mye forandret. Nå er det blitt supermarked der. Ja. Jeg synes det var så skjønnelig at Bokholmgården skulle rives. Og her i hjemmet ditt, her har du masse fine minner fra barndommens år. Ja, det er det gjerne. Fra familien din. Far og mors. Ja. Jeg tror far har kjøpt de Kragerø-bildene av Gide også. Mm. Eller mor, tenker jeg det var som kjøpte. Mm. Så det er nesten som et levende museum her hos... Hele? Så det er nærmest som et levende museum, dette ja, som du bor ja, iblant. Ja. Det der oppe av gamle Skjene, det nevnte jeg visst. Mm. At det var gamle Skjene kirke. Ja. Ellers er det malerier som var hjemme. Mm. Det der tror jeg far kjøpte etter vi kom hit. Og det der er en gammel fisker fra Kragerø. Kan ja. Dere huske hans fisker? Ja. Det er hans fisker. Mm. Mm. Han som bodde på baksiden av bommet. Eller, jo. Selv om du har opplevd en del julefeiringer, så gleder du deg kanskje til jul igjen? Hva? Jeg sier selv om du har opplevd en del julefeiringer, så gleder du deg kanskje til jul igjen? Jeg begynte å ta allting mer rolig. Du har begynt å ta allting mer rolig. Det er glede, sånn ja. Strålende glede. Og... Vi tar alt rolig. Ja. Sørg og glede. Ja.
Nå skal dere bli med oss til Siritun Daghjem, hvor ungene øver inn julesanger og forbereder seg til julefeiringen. Låven sitter nisse med sin julegrøt, så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han så glad, for julegrøt vil han gjerne ha. Og rundt omkring står alle de som råter, og de skåter, og de skåter. De vil så gjerne ha med julegåter, og de danser, danser rundt i ring. Nissefaren med sin store skje er bare se og komme av sted. For julegrøten min den vil jeg ha i fred, og ingen vil jeg dele med. Men rundt omkring står alle de som råter, og de skomser, og de stanser. Hopper etter grøten og de stanser. Nissen petter ring. Men nissefar han trur litt en hissepropp, og med sin kropp han gjør et hopp. Hente katten hvis dere ikke holder opp, når katten kommer skal de nok bli stå. Da løper alle rottene så bange, jeg så bange, jeg så bange. De svinter og de satser noen ganger, og en, to, tre, så er de vekk. Hei, hva heter dere for noe da? Du heter? Mari. Mari du heter? Kjell. Du heter Kjell, du, ja. Gleder du deg til jul, du da, Kjell? Ja. Hvorfor det da? Fordi han julepresanger og sånn. Fordi julepresanger og sånn. Mm. Har du kjøpt noen julepresanger, eller laget noen julepresanger enda da? Jeg lager det her på Siritun. Du lager det her på Siritun? Hvordan gjør det da? Snekker dere, eller? Nei. Vi limer ting fast i sammen nå. Limer? Vi syr og... Har du laget noe da, Marie? Mm. Har du laget noe på julepresanger? Har du satt opp ønskeliste da? Til julenissen? Har du det? Hva står det på den ønskelista da? Står det hva du ønsker deg der? Hva ønsker du deg til jul da? Sminke og dokstu og sånn. Gjør du det? Tror du du får det da? Er det helt sikkert? Ja, men da er det ikke noe spennende da, for da vet du jo alt du får til jul da. Eller tror du får mer? Jeg får mer. Du får mer, ja. Hva vil du helst ta da? Vil du ha harde pakker eller myke pakker? Hare. Harde pakker, hvorfor det? Er det mer spennende ting i det? Mm. Skal du være... Hva? Har dere laget julekris? Hva? Lenger. Ja, men det er ikke noe. Hva er dere har laget for noen andre ting enn at dere har klippet og limt her da? Får du svare på først, Marit? Hva har du laget for noen julepresanger, Marit? Her oppe. Gryteklut. Gryteklut? Helt alene? Har du... Har du sydd den, eller? Vevd. Har du vevd den, ja? Hvor har du lært å veve henne? Siritun. Så mye du lærer her, da. Men julesanger og sånn, det kan du ikke, vel? Jo. Det kan du, ja. Elever i 8. og 9. klasse på Kragerø ungdomsskole har valgt drama som valgfag, og de spilleglade ungdommene opptrer i programmet.
Ja, ja, hei, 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 hei. Men det er lørdag etter lørdag. Kjektige greier det er. Ja, før jeg begynner sendingen vil jeg gjerne fortelle en vits. Ja, gjør det. Det er veldig morsomt, du må følge opp med. Det var en gang en undervitt frosk som gikk en tur i skogen. Og så plutselig så møtte han en bjørn, spurte han. Du bjørnen, hva skal du ha til middag da? Jeg tenkte jeg skulle ha erter, sa bjørnen. Så gikk den undervitte frosken litt videre, og så plutselig møtte han en kjempesvær krokodille. Så diger han. Og spurte han. Du krokodille, hva skal du ha til middag da? Jeg tenkte jeg skulle ha undervitte frosker, sa krokodillen. For det er det beste jeg vet. Jaså, har du sett noen? Ja, festlig sånt. Det er morsomt. Men vi må jo gå videre da. Vi har oppsporet en liten kjekk story, vet du. Det handler om familien Rabbit. Ja. Oppe i kroken, er det ikke der hvor? Det er en familie som bor oppe i innerst av kroken, og der de bor i snart 30 år. På en kaninform, er det ikke sånn? Ja. Og det vil jeg kalle en skjebne være enn døden, altså. Ja, i grunn. Nå er vi mulig, liksom. Skal vi, ja, kanskje skal vi gå og kikke? Ja. Vi må nesten gjøre det. Det gjør vi. Da gjør vi det, da. Mm-hmm. Ja, og her er vi da, i innerste hjørnet av kroken. Ja, og her er vi familien Rabbit. Først må jo komme et litt viktig spørsmål. Da har det blitt noe påvirket og sånn, da, å være her i, ja, bo her i 30 år sammen med kaniner. Nei! Jeg må det ikke. Nei, ikke det. Så seil. Ikke seil. Kjekk. Men, ja, Kalle skulle presentere. Ja, ja. Du? Kalle. Og du? Rex. Bare Rex, ja. Det. Ja, ja. Bare Rex og du. Else. Ja. Og hvem er de der, da? Barna mine, det. Du skjønner, jeg er skilt. Ja, mannen min er skilt. Han står der borte i veien. Og jeg er han som støtter oss på barn. Ja, vel. Ja, men når du bor her oppe med så mange kaniner og sånt nå, da spiser vi kaniner hver dag, da. Det gjør vi. Kanin! Nei! Kanin! Kanin! Ja. Ja. Spiser dere mennesker, eller? Tror nei, det er det ingen som har spørsmålet. Tror du vi er kanivaler? Nei! Nei, det var mulig! Ja. Nei, hva spiser dere da? Hva spiser? Gullerøtter, ertesuppe, kål! Gullerøtter, ertesuppe, kål! Hei! Ja, hei! Hei, hei! Susann, det er det dere spiser, da. Men jeg synes det virker litt sånn kjedelig og sånn, ja. Er det noe som skjer, eller? Jenter og alt ting seg over. Alt det her som var i fjor. Nei, eller, ja, gutteklubbens kanines gutteklubb, var det. Ja, ja, men ikke noe sånn... Ja, men... Ja, nei. Er det noe som skjer? Det har skjedd noe forferdelig her. Har det? Det har det, altså. En stund siden. Ja. Fikk tante Margit. Rabbit skal bli... Da har du Rabbit! Reibeis er liksom ikke så farlig. Er det vant det, kanskje? Ikke smittsomt i det, da? Jo, jeg for min del tror det var mord. Nei, mord! Det var en dårlig spørrelse. Hva? Hørte jeg mors? Vent litt, hvem er dere? Kommer jeg inn og slags. Hvem er dere, da? Kjærsjærlok. Kjærsjærlok. Ja, hei, hei. Holms. Holms. Det er ikke det de der, ja. Detektivene. Vi skulle egentlig ha vært med timene. Ja, ja. Dere kan bare overta her, der, da, for vi kan ikke noe mye. Nei, det er ikke vårt område og sånn, da. Forklar dette mordet nærmere. Ja, skjønner ikke lunka dritt, jeg. Vi får låte så mye. Er det ikke tid for drittskuffing her snart? Er det du her da, vonde gutt? Ser ikke hva Sherlock og Jan Holt får vi se? Jeg skjønner mindre og mindre. Og hva vil du? Jeg? Jo, jeg skulle bare spørre om det. Hva er tid for drittskomming snart, ja? Det var ikke meg. Ja, det var ikke meg! Ja, som drepte tante Margit den der kniven her. Hvordan vet du at det var drap? Jo, alle vet vel det. Det er det ikke alle som vet deg, for det har det aldri vært snakket om før. Ja, det her er ikke halv på tante Margit. Altså, nei, jeg tror det er han som har drept tante Margit. Det er det vi har. Stem opp til studio! Ja, hei og velkommen til studio igjen. Det er godt å ha rolig forhold her i hvert fall. Ja, det skal jeg si det. Men nå skal vi kikke på en videoforhandlers hverdag. Det er Vidar Wall, er det ikke det? Jo, jeg tror det er det. Dags for en ny dag, Gett. Nei, nå har jeg fått en ny film, vet du. Den jeg bestilt for lenge siden. Ja, med spånen, ja.
synes jeg ligner, ja. Her er du ute med mora di, da. Mora mi? Det er det verste jeg har hørt. Nei, dette er forloven min. Nå går jeg til penger, ja. Vi skulle ha en film. Ja, jeg pleier å låne filmer her. Ja, hva ønsker du deg? Pornofilm. Pornofilm? Ja, du hører mye fra ørene dette, da. Vi har to stykker. Det er Nattens dronning. Og så er det underbuksen min, ikke min. Ja, vi har en til. Svarte får en naken kvinne, men den har jeg hjemme hos meg. Så den ikke er. Nattens dronning? Nattens dronning, ja. Kutt! Ja. Ja, vi tar den. Tar den, ja? Nei, vi tar begge to. Begge to? Ja. Det er punkt med kvinna, da. Mammaen min. Du har lapp med fra mammaen din, ja. Og jeg tror det er lapp Lise. Ja, jeg skal låne. Ja, så fint da. Det er sånn der, jeg har så film. Har så god film, ja. Ja. Det er jo litt for liten til det, du. Nei, for at det er mammaen min som har skrivet den lappen. Ja, du skal få lov å låne den hvis mora di leverer filmen igjen. Ja, men at jeg bor ikke hos mammaen min, ja. Bor du ikke hos mammaen din, ja? Bor du hos deg? Hvem tror du? Faren din. Ja, skal vi se filmen, ja? Atja! Ho! Er det du å grine for, da? Stopp, galiten. Jeg har så store ører. Det er det frekkeste! Hånd unna min med deg! Du er så svar i kjeft om det! Du er ikke vant så bra, altså. Hei, jeg er pulk. Hei, hei. Ja, jeg lurer på om du hadde noen sånne pornofilmer jeg kunne beslaglegge her. Nei, jeg har ikke sånne her i min butikk. Jeg lurer litt på det, du. Ja, Donald, da! Ja, gå uten bukser. Riktig nok, altså, men... Du vet. Det er sånn. Jeg er kjent for det. Ja. Ja. Å, ja, det kommer kunder, du må nok gå. Hei. Hei. Skulle ha hatt en film. Skulle ha hatt en film, ja. Pleier det, ja. Det er som jeg har sagt før. Ja. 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 Spennende film. Å ja, snipp og snapp. Sterke saker. Sterke saker? Ja. Ja. Her dør Donald dør. Å ja, Donald dør, ja. Den har jo, vet du. Koseklipp? Ja. Ja. Skal du ha den? Nei. Donald dør. Å ja. Du er nei. Dum. Ja, du vet. Ja. Donald dør, ja. Ja, har du klipp? Ja, da. Klipp! Den tar jeg. Du tar den, ja? Ja. Kan jeg ta ditt apparat? Du kan ikke ta mitt apparat! Ikke. Nei, men! Du kan låne to filmer, så kan du låne apparatet gratis. Ja. Ja. Jeg gjør det. Ja, du gjør det. Det er kjekt. Så Donald dør. Donald dør. Donald duk. Donald duk. Tre filmer. Nei, to. Hva? Da kan jeg kjøpe Donald brus. Ja, når du går ut, ja. Ja, kjekt, vet du. Ja. Ja. Kan jeg få de? Ja, gjør det. Det er veldig mye. Ja. Søren klipe. Søren binderst! Sko. Tusen takk. Ha det. Gerne folk. Film. Pleier film, ja. Pleier det. Skikkelig film. Skulle tenke meg det. Du er så frekker nå. Skulle tenke meg det. Nei! Mutt av hjemme alene, Mutt av fatteren er på konsert. Ja, jeg kunne tenke meg det. Skal ha noen skikkelig greier. Vær en vold. Ingenting som er vær en vold, altså. Jeg har vært i videre vanskelig 25 år. Det er
Ingenting som er verre enn vold. Jo, det er noe som er verre enn vold. Skal vi se hva jeg skal ha for noen keys. Kintal. Du snakker pengene mine, vel? Nei. Det er kirkenytt. Kirkenytt, ja. Det er herlig. Sa du kirkenytt? Det er ikke for å være ekkel, altså, men... Kirkenytt, ja. Altså... ja. Det er klipp. Skal du si klipp, ja? Ja. Klipp! Dette er det første program i kirkenytt, som jeg måtte bare hoppe inn. Og så i dag så har jeg med meg en pen dame. Ja, en veldig pen dame som skal synge en sang. Vær så god. Et lite salmevers fra Kirkenytts arkiv. Et lite salmevers fra... Ja, du har den? Ja, det var skikkelig bra. Tar den. Tar den veldig bra. Så her, ja, så her anbefaler pute, vet du, jeg må ha pute. Er det noe det beste du kan ha, det er pute, altså. Vi er godt i gang. Ja, nå ble jeg redd, altså. Nei, jeg får gå hjem og lage mat, tenker jeg. Fiskepudding. Det er deilig. Jeg lå meg en film og slappe av. Ikke noe vold og ikke noe god eneste rød jeg skal se på en stund, det er ketchup. Hele av, vet du. Men der var jeg fremlig. Ja, med spånmord i videokiosken. Ja. Puta mi? Puta! Puta mi! Ja, så gjenstår det bare for oss å si god kveld, da. Nei, det, i dag er det ikke oss som skal si god kveld, men da er det noen andre. Det er de her. Ja, altså, vi skal bare si det at... god! God jul. God jul. Vi setter over til Kragerø kino, hvor dere får en presentasjon av julerepertoaret. Julefilmene ved Kragerø Biograf er nå klare, og vi kan love gode filmer for enhver smak. Alt fra norgespremiere til nyutsendelse av tidenes mest besøkte familiefilm, Annie. Annie, som første gang ble vist i Kragerø vinter 1982, er basert på en av Broadways mest suksessrike musikkshow med samme navn. The richest man on earth. I don't like it. Send it back. And the world's favorite rags to riches story. And what have you got? We got Annie. We got Annie. We got Annie. Annie got it all. En film som ganske sikkert vil trekke det store publikum i jula er den nye franske komedien Tvillingen med Pierre Richard i hovedrollen. Denne franske komikeren, kjent som Den høye lyse, steller som oftest til de mest forvirrede situasjoner. Denne gangen spiller han seg selv og sin ikke eksisterende tvillingbror av en temmelig spesiell årsak. Han har nemlig forelsket seg i et tvillingpar, og når valgets kvaler er så vanskelig, er det ingen annen utvei enn å fikse en tvillingbror som kan steppe inn med jevne mellomrom. Ah oui, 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 bien sûr, bien sûr, bien sûr, oui. Pourquoi j'avais dit ça? Pourquoi j'avais dit ça? Vous savez bon, j'ai un frère. La copie au carbone. Thank you.
had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put them together again. Det blir også action og fartfylt spenning i jula. I filmen Alle sjanser møter vi nemlig kjente skuespillere som James Coburn, Ernest Borgin og Anthony Quinn. Filmen innledes med at karene drar på en fiksert fisketur med alt nødvendig utstyr for overnatting ute i naturen. Imidlertid er dette kun et skjul overfor koner og forloveder. Og når de samme karene noen timer senere hopper ut i fallskjerm over et søramerikansk naboland, skjønner vi fort at her er det helt andre hensikter ute og går. I nyttårshelga er det duket for norgespremiere i Kragerø, første på lang tid. Filmen heter Bråk i brakka og er franskmennenes svar på politiskolen. Ifølge forhåndsomtalen skal dette være en militærkomedie med de mest utspekulerte krumspring. Non, je vous assure, elle ne me gêne pas. Si tu veux absolument prendre ton frein, tu prends la première rue à gauche. Tu verras, c'est pirate. Allez, non, j'ai très envie de toi. Fred, t'as pris des pilules? Tu es malade? C'est peut-être aussi le manque de filles, hein. Mon Dieu, c'est le colonel. Il me trouble. Dans ces moments-là, il faut toujours penser aux musulmans de mon vieux. Ça ne s'improvise pas. Cher, puis-je vous faire remarquer que vous avez un seau au bout du doigt? Og fra Berg museum får vi en presentasjon av det nye årsskriftet til Kragerø og Skåtøy historielag. Vi har tatt dere med til Berg Kragerø museum. Sammen med oss har vi styreformann på museet og ivrig lokalhistoriker Håkon Finstad. På bordet foran oss ligger 5 årsskrifter fra Kragerø og Skåtøy historielag. Det 6. er nettopp kommet til handelen. Og det heter En stad tett ved havet. Kan du fortelle litt om hva vi kan lese i dette årsskriftet, Håkon Finstad? Ja, det har 6 ganske omfangsrike artikler som spenner om stoff helt fra begynnelsen av 1700-tallet og fram til vår nære fortid. Det eldste stoffet er skrevet av Ada Polak, og det dreier seg om mestersnekkeren bak Jens Lauesjøens møbler, og særlig om en bestemt figur på skatollet som Jens Lauesjøen eide. Det er den såkalte Fama-figuren, som hun sporer tilbake til sin opprinnelse langt ned i Europa. Så har Bjørn Sandberg skrevet en interessant artikkel om det gamle rådhuset i Kragerø, det som nå er Kragerø aldershjem på Bjørnsforbakken, og om Kragerø nåværende kirke, som ble bygd i 1870-71, og arkitekten der til begge disse bygningene var Georg Andreas Bull, en bror av fiolinisten Ole Bull. Så forteller han da om de forskjellige utkastene til kirken, og om rådhuset slik det var i all sin prakt, med rettslokale i første etasje og en prektig bystyresal i andre etasje. Du har selv skrevet en lengre artikkel i dette heftet. Hva har du skrevet om? Ja, jeg har kalt den Svensker i annethvert hus, og det dreier seg om den svenske innvandringen til Kragerø i slutten av forrige århundre, særlig fra omkring 1865 og framover til år 1900. Da kom det en strøm av svensker til vårt distrikt. Jeg har registrert om lag 1000 svensker som i kortere eller lengre tid var bosatt i Kragerø. Mange slo seg ned her og bodde her resten av livet. Og det er ganske mange etterkommere etter disse svenskene som kom hit i slutten av forrige århundre. Kan du nevne greie for da årsakene til hvorfor de kom, og hva slags arbeid de fikk i Kragerø og så videre.
Kan du nevne noen familienavn som vi kan knytte til denne perioden og denne innvandringen? Ja, hvis jeg tar det alfabetisk, så kan jeg nevne navn som Bolin, Karlsten, Dahlgren, Fredriksson, Sundqvist, Sundvall, og så videre og så videre. Det er ganske mange svenske navn som vi i grunn finner i Kragerø. Men hva annet finner vi i årskriftet? Ja, så finner vi her en artikkel om Fjordglimt ungdomslag, skrevet av Kai Køhler. Det forteller om et frilynt ungdomslag ute i skjærgården fra 1920-årene og fremover til det gikk inn etter 2. verdenskrig. Videre har Roar Svensen skrevet om Christian Homan Schweigaard, som var statsminister i Norge i 1884, før Johan Sverdrup ble utnevnt av Oscar den Annen til ny statsminister. Og videre finner vi en artikkel av, eller en intervjuartikkel av Helene Brynemo, i samarbeid med Inger Sandberg, hvor Helene Brynemo forteller om sin barndom og oppvekst i det gamle Kiel. Hvor mye arbeid ligger bak en bok som den du sitter med i hånden? Ja, det er ikke så rent lite, for det er gjerne slik at når vi er ferdig med et årskrift, så begynner vi øyeblikkelig på neste. Og da gjelder det å få tak i forfattere til de ulike artiklene. Hvor lenge hver enkelt forfatter holder på med sitt stoff, det er jo ikke så godt for meg å si. Men jeg kan svare for min egen del. Den artiklen jeg har skrevet om svensk innvandring til Kragerø, der begynte jeg å samle stoff for et par år siden. Og har gravd og letet i flere arkiver, i Riksarkivet, i Statsarkivet, i svenske arkiver og så videre. Og alt dette arbeidet er gjort på frivillig basis? Ja, det er gjort i fritida og i ferier, og det har jo ikke kostet Kragerø kommune et eneste øre. Kragerøs byhistorie, den er fra 1916, altså snaut 70 år gammel. Nå tror du vi får en ny samlet framstilling av Kragerøs historie? Ja, det er ikke så godt å si. Det er jo et økonomisk spørsmål. Man regner med at å skrive Kragerø bys historie vil ta faktisk flere år. Og hvis en skal engasjere en forfatter til å samle inn stoff og skrive en slik historikk, så vil det være et ganske anselig beløp, kanskje 1 million kroner i forfatterhonorar. Og det har vel ikke Kragerø kommune råd til akkurat i dag. Men vi har jo holdt det gående med disse årskriftene. Og her har vi jo allerede en 600 sider med lokalt stoff fra Kragerøs tidligste historie og fram til det vi kaller for Manns minne. Hva skal vi kalle denne boken? En stad tett ved havet for årets julegavetips. Det gjør vi. Ja, det blir stor spennvidde i de kulturelle innslagene i juleprogrammet vårt. Til slutt så tar vi det med til Sannidal kirke, og vi har fått med oss Marianne Skottmyr. Det er ikke første gang du skal opptre i musikalsk sammenheng i Kragerø? Nei, jeg har jo opptredd en del ganger før, og også i de senere årene, når jeg har flyttet ut også. Jeg har jo vært med i skolekorps og kor og, og blokkfløyteorkester og alt det som har vært i Kragerø da jeg bodde her. Men du flyttet ut, ja, det gjorde du blant annet for å få deg en musikalsk utdanning, ikke sant? Jo, jeg flyttet ut fordi jeg fant ut at det var ikke noe mer her å lære i musikk, blant annet. Hva har du valgt å utdanne deg som? Ja, altså jeg har tatt en musikkpedagogisk utdannelse, og det har jo krevd sitt. Får du brukt dette her i Kragerø? Du kan jo si både ja og nei, vil jeg jo si. Jeg kan jo få brukt meg noenlunde i skolen på et visst nivå, men det er jo klart det at jeg får ikke tatt meg hånd om
de menneskene som er spesielt interessert i musikk. Når det gjelder, kan det gjelde både barn, voksne eller ungdom. Mm. Så hva kan man gjøre med det for å få et skikkelig tilbud i kommunen til, til de som er seriøst interessert i musikk da? Ja, jeg synes nå at det er på tide at Kragere får en musikkskole. Ja, det er topp. Dette her å opptre i kirken, hva føler du for det? Jeg er veldig glad i å opptre i kirken. For det første så er det en fantastisk akustikk i kirken, og det er en spesiell ro i kirken. Og dessuten så synes jeg det er naturlig å framføre musikk i kirken. Og det var jeg også vant til da jeg studerte musikk. Da hadde vi såkalte musikkandakter, hvor vi bare kom fram og framførte våre stykker og gikk igjen. Ja. Så kirken fungerte som et, la oss kalle det, slags konserthus da? Ja. Til slutt her fra Sandedal kirke, så skal du synge noe Bach. Hva er det? Det er Bist du bei mir, og det betyr er du hos meg, eller er du hos Gud? Vær så god, Marianne. Takk. Takk for at dere ville være med oss gjennom hele programmet, og Kragerø Lokal-TV ønsker dere en riktig god jul og et godt nyttår. Første gang hun skinte.